liv og to ganger etter dette gått fram, så jeg ikke sånn som løper fram nødvendigvis til forbønn, men jeg bare kjente at nå skal du fram. Så gikk jeg fram, og så satte meg på en stol foran i domkirka, litt sånn på høyre side, og så kommer, så sier jeg sånn, og så litt sånn forkommen, og så kommer Jan Gossner, som var pastor i frikirka, så kommer han hen, og så ser jeg, ja, nei, de sa jeg skulle komme fram, hvis jeg lurte på hva jeg skulle gjøre med liv, og jeg har fortalt en historie med Japan, og så skulle ledige stillinger og språk og sånn, og så lurer jeg på om eller det, men så vil kona ha overhovedet ikke kalt til det, men så lurer jeg på om jeg skal være her i Kristiansand, heller å være med i noe politikk, være meldt meg inn i KrFU. Så sier jeg, ja, det rart du forteller det. For det at for noen få uker siden, så var vi med eldsterådet på Bortli, på fjellet, satt på en gammel hytte der, og der har vi fått en visjon. Kanskje den etter det. Og det var den visjonen vi har fått, det et hjerte som åpent for byen og åpent til himmelen. Og så har vi sett et ordførerkjede. Kanskje det etter det, sier Jan. Og hvor gammel var du da? På nei, dette, jeg var i 2002, så jeg var jo... Jeg var verdt 3-4-20. 4-5-25 faktisk. Og så skjer det at jeg er så enkel at jeg går på det. Jeg legger alltid japan-greien til sies, og så går jeg på det. Jeg blir med i bystyret, og historien blir at han har vært varefører i 8 år. Men det som var litt spesielt var at i 22. juli, på ettårsmarkeringen for 22. juli-markeringen, altså i 2012, da var det 10,5 år siden dette. Og da skulle fylkesmannen i Agder, Ann-Kristin Olsen og meg, vi skulle holde tale i domkirka. Og da hadde de satt denne talerstolen, og da kom jeg som byens ordfører, eller fungerende, sammen med fylkesmannen og holdt tale, og så hadde de satt talerstolen akkurat der den stolen hadde stått 10,5 år tidligere. Der du satt da? Ja, og så akkurat, altså, tog jeg en bilde av det, og så har jeg spart på det bildet, for det var liksom akkurat som Gud sier, og hva det sa. Og så har jeg tenkt bare en liten forlengelse, for det der jeg elsker når Berit snakker om at ja, du har barnetro. Men du skal prøve voksentro. Det er mye bedre. Og det er jeg veldig glad i, for dette Efeserne 2:10, der står det, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud på forhånd har gjort ferdig for at vi skulle vandre i det. Og men så er Bibelen så sinnrikt innrettet at vers 9 står det at det hviler ikke på gjerninger. Altså hvis du med munn bekjenner ditt hjerte tror, så skal du bli frelst. Men han har, det er så utrolig mye mer spennende. Du kan få lov til å være med hvis du åpner opp for Jesus, åpner opp hjertet, åpner opp for de her tingene med gavene. Og i det hele tatt, så det er noe av det i forhold til dette. Efeserne 2:10, les hele Efeser, men 9, det hviler ikke på gjerninger, men du kan ha det så spennende med Gud. Ja, for du sa til meg, vi hadde jo en liten forhåndsprat, at man kan velge å være kristen, og leve som kristen. Man kan også velge å leve som kristen med et spennende liv. Altså med sånn der, litt ekstra. Mm. Og vi må jo si det at du, Jørgen, har jo ikke akkurat lagt skjul på at du er kristen. Du flagger troen i høyt og klart, og er i alle dine sammenhenger. Så kunne du jo, og i politikkens verden er jo Kristelig Folkeparti en ting, men du kunne jo dempe ditt private syn om du ville, men du er ikke redd for å flagge troen din, og dette er jo det hadde ikke du trengt på, det er viktig for deg. Og en annen ting, det har dere kanskje lest i ulike medier fra før, men du dro til Hawaii med familien din imot på en måte alt som vanlig karriere jeg snakket om, så er det time out, vi tar fri, vi har muligheten til det, ta med familien og gå på det som da heter en familie-DTS, en slags bibelskole på Hawaii. Trekk seg vekk fra alt. Og der hadde du veldig sterke opplevelser som jeg har fryktelig lyst til at du deler med oss. Ja, det er det råeste jeg opplevde med den hellige ånden, bortsett fra når jeg ble helbredet den gangen. Det skal jeg prøve å fortelle en historie, men det var bare et sånn gullkorn som jeg hadde lyst til å dele først, som de sa til oss på Hawaii, og det var følgende. Hvis du tar vare på dybden i din vandring med Jesus, så tar han vare på evangeliseringen og misjoneringen din. Det er et utrolig kjent bare, for det at vi tenker mange, jeg klarer ikke å vitne, jeg klarer ikke, men hvis du bruker tid med Jesus og tar vare på dybden i det, så tar han vare på det. Men den historien der som jeg skal prøve å formidle så kort som mulig var at det var en narkotikahandler fra Los Angeles som var der på denne bibelskolen som vi var på Hawaii.
Og han bar for oss, og det er noe av det, jeg fortalte det på Philadelphia TV. Det er helt korrekt, han var blitt herlig frelst. Så. Greit. Men Gud kan bruke alle, og det er det som er så vakkert. Nei, det som skjedde var rett og slett at det var mot slutten av dette oppholdet, vi var der 12 uker. Og så, så var det sånn at da, når jeg kom, så var, hadde vi masse flotte opplevelser, så var det 8-9 uker som egentlig var helt stille. Jeg hadde det fint med Gud, hadde det fint med kona og guttene mine, og opphold og undervisninger, men det var egentlig stille. Og vi alle skulle si ett ord når de kom til denne bibelskolen, hvorfor er du her? Og mitt ord, det var rest, jeg var der for å hvile. Og så har jeg hatt de hjerteproblemene, så det var egentlig derfor vi var der, for jeg var der for å hvile hjertet. Og så det som skjer da, at Kristina og meg, kona mi, var oppe av vittner, og vi hadde egentlig vært veldig sånn anonyme og holdt oss litt i bakgrunnen, men så var vi oppe av vittner, og hun fortalte hun hadde hatt brystkreft og blitt helbredet av legene, og jeg har hatt min historie og blitt helbredet. Men det som er felles, når du er syk, så går du tettere med Jesus. For du på en måte plutselig, du klarer det ikke selv. Og så var det noen av vitnesbyrdene vårt, og så kom han her, Suno Park, han var for øvrig i Molde i fjor sommer og talte blant annet, som da har vært narkotikahandler, men nå er herlig frelst. Og så kommer han hen etter møte, og så holder han på kona og meg på skuldrene, og så ber han for oss. Og det er det, hver gang jeg noen gang kjenner på noe tvil, så bare tenker jeg, det, hvordan kan det gå an, det han gjorde med oss der? For det har fortalt han hele livet mitt. Og tre dager før det skjer, så sier jeg til Kristina, jeg lurer på hvorfor Gud har vært så stille mens vi er her på Hawaii. Ja, for da er det jo, det er derfor du er der. Å kjenne ja. Gud, det er liksom mottoet til ungdom i oppdrag som dere var ute med. Du skal bli kjent med Gud, og du forventer å få på en måte, høre fra han og være nær. Og så var det så mye stille. Det var helt stilt. Men så, så er det jo bare, så hopper han for meg, og så ser jeg, altså tre dager før, så eneste måten han kan ha fått greie på dette, enten via den hellige ånd, eller til romavlytting av leiligheten. For det han gjør, han holder på kona mi og meg, og så sier han, jeg ser at du har sagt til Gud, Gud, hvorfor er du så stille? Og bare en sånn setning er jo helt vilt at du kan klare, altså, også, men så bare, det var jo bare, så var det bare ras, så sier han, men det er fordi at du er her for å hvile, og du er her for å hvile hjertet ditt. I see that you are in government, altså ser du i politikk, jeg ser at du skriver, holder på å skrive for en bok, og så bare bang, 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 så bare ras, forteller han 15 forskjellige ting som jeg og Kristina har klart å skrive ned etterpå, vi hadde ikke bondeopptaker. Og bare bibelvers som tre stykker hadde kommet før vi dro på bibelskole som han kom og bekreftet, og så kommer med noe helt nytt, og når du da har kommet med 13 ting som bare er livet mitt, så du blir sånn, du får sånn, du, vi grein litt og lo litt, for det, det er jo ikke mulig, men det var bare den hellige ånd, ikke sant? Og så kommer med noe helt nytt som vi startet opp i, og da er det klart, når han kom med noe nytt og du har fortalt hele livet ditt og har aldri truffet fyren før, jeg har ikke hilst på han, så lytter du, da lytter du litt ekstra, ja. For å si det sånn, helt utrolig, så da kommer du styrka hjem til Norge på et vis. Jeg vil jo si det var en veldig trostyrkende opplevelse, og for meg etterpå så har det vært veldig sånn godt å tenke på, for det at selv om jeg er en kristen, og selv om du har vært kristen hele livet, så tviler han jo av og til. Når, altså det kommer av og til, det er sånn, du ser univers og svært, og liksom sånn, hva, ja, når de der tankene kommer, men så er det så godt av og til å ha noen sånne holdepunkter. Og du, Tone? Ja, altså, vet du, nå du har, tenker jeg... Ja, hva tenker du nå? Nå tenker jeg det, at hvis du ser på alle de fine bildene i Kristiansand av himmelen, og tenker, hvem har skapt alt det her? Og så tenker du at noen tilber steiner, noen tilber pinner. Vi tilber en som hører oss, for vi snakker, og snakker til oss, og ser oss, vet alle ting. Tenk at vi har en sånn Gud, som sender deg til Hawaii, og prater med deg der borte, og kan gjøre noe sånt. Nå tenk for hvilken tilgang vi har, som har planer for oss. Det er jo litt sterkt da. Og du har jo, nå må vi komme litt til deg her. Til meg, ja. For han har vært på Hawaii, og vi skal komme, vi har masse, vi er gure land, vi følger på tida. Men du har jo vært i Afrika. Ja. Du har altså din oppstart. Mm-hmm. Og så får dere det for dere, mm-hmm. at vi selger huset, mm-hmm. drar med oss gutta boys, mm-hmm. og flytter til Addis Abeba, mm-hmm. Etiopia. Mm-hmm. Ikke, jeg vet ikke helt hva vi skal, men vi bare drar, og der pleier dere i 10 år. Ja, nesten 10 år. Og kom tilbake i fjor sommer, tilbake til Kristiansand. Mm. Ja, hvorfor gjør man sånt? Nei, jeg må si det at nå har jeg jo levd med Jesus i veldig mange år, og jeg har jo opplevd at han
ikke det stille, og av og til har jeg opplevd at han taler til meg gjennom Guds ord, I hjertet mitt, gjennom andre mennesker. Og jeg har jo opplevd ting. Så jeg reiste egentlig til Etiopia for å se på hvor min bestefar hadde investert og gjort business. Og for å få en liten husmorferie fra barna mine. Og så hadde jeg fått for meg for mange år før at jeg aldri kom til å bo I Afrika, men jeg håpte at jeg kunne komme på besøk, for jeg hadde opplevd store ting før. Men I alle fall når jeg kom til Etiopia, så opplevde jeg det at jeg kjente igjen den der lille stemmen, at han kan ta det, at han hadde noe for oss. Jeg kjente Guds kall. Og så oppmuntret de lokale vennene der, kom og hjelp oss, kom og jobb med oss, kom og vær med oss. Og så sa jeg, men jeg kan ikke bestemme for mannen min, så han må jo, vi finner ut av det her. Så sa de, men de må komme alle sammen. Og så gikk vi, reiste vi etter noen få måneder, reiste alle sammen til Etiopia med guttene våre. Og de hadde hatt veldig lyst til å reise til Afrika I mange år, for de var så interessert I løver og giraffer. Ja. Det lett å lukke middel. Så hadde vi sagt til dem at ja, derfor bete Gud, han kan hjelpe oss å sende oss til Afrika, se på løver og giraffer og mer. Så jeg bedt kjære Gud hjelpe oss å komme til Afrika. Så I alle fall så endte vi å reise da med mange mirakler for å komme oss av gårde. Og da opplevde mannen min det samme. Og så begynte vi å snakke med barna våre. Og de var jo veldig sånn. Plutselig begynte de å se Afrika kort I søylepytter og I skrubbsår. Og de så Afrika alle steder. Ja. Ja. Så de var liksom med I gjengen da. Så reiste vi. Etter et år så reiste vi og flyttet til Addis Abeba. Ja. Men der har det åpnet seg opp utrolig mye for deg, og du har møtt, altså, la oss bruke ordet store navn da, store personligheter, viktige mennesker, og du får snakke med deg om Jesus. Hvordan har du opplevd det, og hvordan oppleves det? Men jeg tror det, eller jeg tenker sånn da, at hvis, det som du jo sa, at når du velger å følge Jesus, når du velger å ha Jesus inn I livet, så kan du, akkurat som Jesus gikk omkring, så det noen som gikk veldig, veldig nærmere, og noen som gikk langt unna kikket. Men det jo best å være veldig, veldig nærmere, for da får du liksom med deg alt, og da får du hørt hva han sier, og bli preget av hvordan han tenker. Og Jesus, han har en tanke om veldig, veldig mye. Han har jo skapt alt, så han vet hvordan alt skal være. Så han mener for eksempel at om du en sånn tiggergutt på gata, eller om du sjef I landet, så du likverdig. Og Jesus like glad I begge to. Og så vil han jo at vi, når han kaller alle sammen, vil han, alle mennesker vil han, skal komme og gå med han, så vil han lære oss opp hvordan vi skal gå. Så vi prøvde på det, og tenker, Jesus, nå må du lede oss og hjelpe oss, og nå vil vi være med deg I det her landet. Og så var vi åpne for hvordan ting åpner seg. Så ble vi kjent med tiggerguttene I gata, og så ble vi kjent med veldig mye folk. Og så fikk vi oppleve at vi kunne være med og jobbe og delta og bidra både med helse og skole og be med folk og undervise og bidra. Og da var det med både nabogutten. For der vi bodde der, på den ene siden så bodde de I jordhytter, og den andre siden så var det en av topplederen I regjeringen. Ja. Sånn det I Etiopia. Så du kan, de rundt lett inngang. Veldig sånn sammenblandet. Ja. Og dine dame har også vært I Oslo I flere år før dette her, og da var du I et forum for, hva det heter? Tro og verdier. Forum for tro og verdier. Da har du også vært rett inn på Stortinget og hatt Norges ledere og mange personer inne og snakket om tro og Jesus og verdier. Så dette jo kjempespennende opplegg. Du kommer rett fra Afrika nå I helga. Ja. For du var jo da I Afrika når disse forferdelige folkemordene I Rwanda var, og nå var det en slags minnemarkering. Jeg tror ikke vi skal gå for dypt inn I den tragedien, men du har altså vært innom stakkars hutuene, og hva lærte deg det? Ja, altså, det som var min første opplevelse, sånn skikkelig opplevelse, har vært så vidt I Marokko, men I 1994 så ble jeg spurt om å være med på, eller jeg ble med på et team som reiste inn til rett etter folkebord I Rwanda og jobbet med flyktningene. Og da jobbet vi med veldig mye med hutuene som hadde vært deltagende og arrangert det her folkemordet. Og det altså I april, 7. april, så startet det folkemordet for 25 år siden. Så da var det jo I løpet av 100 dager, så var det jo oppimot 1 million mennesker ble slaktet ned I et lite land. Og det var jo bare helt skrekkelig for verden å forstå og alle oss andre, og det var en utrolig opplevelse å gå inn I det mørke og det
sørgelige som skjedde der. Men jeg kan jo si det, jeg vil jo si det når jeg sier det om muligheten her, at, si at i det mørke der, så opplevde jeg at vi var ikke alene. Det var det. Himlen var med oss. Vi opplevde så mye under og mirakler, og Gud var med oss. Men nå det 25 år siden, og å komme tilbake til Rwanda var veldig spesielt for meg. Jeg har ikke vært der på 20 år. Og se at nå lever de i samme eksistens. Det landet de har klart å få det på fot, og det et av de mest, et land i Afrika som det enormt utvikling og fantastisk hva som har skjedd. Ja. Spennende. Ja, det det. Dere har mange spennende ting foran dere også. Det litt morsomt da, for disse to her har litt å snakke om. For i februar nå da, 7. februar, så skal jeg til Washington. Jeg vet dere, det har ikke lyst til at vi skal egentlig snakke så mye om det, men vi gjør det bare fordi det veldig gøy. For dere skal på frokost med Donald Trump og flere andre ledere. Og det er jo veldig, det er jo gøy da. Det lov å si det, selv om det litt sånn, det litt sånn privat regi. Altså det ikke et offisielt representasjonsoppdrag, greie, men det rett og slett du kan si litt om det da, fordi du har vært med på det mange ganger før, og du må fortelle alt til Jørgen for det første gang, for han og kona skal bort. Det herlig. Du må si litt hva han har i vente. Bitt litt. Ja. Ja, det var sånn at det var en norsk mann fra Gloppen i Nordfjord som var flyktning til Amerika og som så at det var store utfordringer og problemer på 30-tallet med depresjonen. Og så utfordret han de, det var mange som bekjente seg til Jesus og til troen og gikk i kirka, men som leder businesser og arbeidsforeninger og sånn her, at de var sammen i kirka, men da så de hverandre i nakken, og så det utfordret han til å møtes rundt et måltid, og begynne å bygge relasjoner og be sammen for de store problemene som var. Og når de begynte å spise sammen, og prate sammen og be sammen, så plutselig klarte de å finne løsninger sammen. Og dette gjør det hvert år. Ja. Fortsatt. Og så gikk han videre med den ideen, og så endte han med det i Washington, den her nordmannen, og så fikk han politikere i Washington til å møtes ugentlig, og fortelle om livene sine, og fortelle om utfordringene sine, og be sammen. Mm. Og så endte det opp med en årlig stor frokost, som har vært i nesten 70 år. Mm. Så der skal dere. Ja. Det nydelig, for det altså representanter fra alle, i hvert fall mange land i verden. Så det kan vi anbefale å møtes til frokost og be sammen, spise sammen og prate sammen. Ja. Og be sammen. Der kan det skje store ting. Nydelig. Nå har vi fått sånn glimt av ting dere har opplevd opp igjen. Det er litt tatt valg som har blitt avgjørende for livet, og veien har snodd seg til, og dere har fått møte Gud på nært hold. Han har snakket på en måte direkte til dere. Som kan virke litt sånn fjernt for noen, kanskje mange. Og så ligger det der da. Nå skal dere til USA. Og dere har et prosjekt på gang. Jørgen skal jo til USA senere igjen også, representere her og der, og til Hawaii, tale litt der. Og, altså, mye som skjer. Og disse her noen nye tingene som ble profetert, da, som vi kaller det, å være i ditt liv der på Hawaii, det begynner å skje. Hvordan er det nå å leve der på en måte, i nerven av det hele? Det er spennende. Det er jo kjempespennende, og det er jo nettopp det der med Efeson 2.10 og 2.9, altså gå i de ferdelagte gjerninger, for det at Gud har lyst til at, som du sa, det er mye spennende, mer spennende å leve nærme Gud. Og så tenker jeg jo på dere som har ble kjent litt på kanskje å si to ord om barn også, for det er mange av dere som sitter her har barn, det har barnebarn, og 86% av de som blir frelst, de blir frelst på grunn av venner, familie eller arbeidskolleger. Det er en undersøkelse fra USA, ikke på grunn av at vi går i kirka. Han lille gutten min på 8 år som griner før vi reiser over til Hawaii. Griner for det, han kommer ikke, kan ingenting engelsk, kommer ikke til å få noen venner, og alt er bare trist. Og så er det han som den siste dagen når vi reiser hjem går hen til et ektepar som står rett foran oss i køen, vi står og venter på så kan han gå i flyet, så excuse me, do you want me to pray for you? Så Fredrik på 8 år, og så sier yes, sier hun, do you have any special prayer request? Så Fredrik, som ikke kom. Det var blitt så god i engelsk. Ja, og fantastisk. Ja, men det var jo bare, og så begynner han å be. Og så kjenner jeg på den der forlegenheten som vi kristne mange ganger kjenner. Jeg blir flau, men han ber og ber og ber og ber. Og det var og så etterpå så spør Kristina da, hvorfor gjorde du det? Jesus sa jeg skulle gjøre det. Mm. Og så tenkte jeg på det der, for det sto på et ark der, eller på, der vi spiste
unnskyld, på Hawaii så stod det There is no such thing as a junior Holy Spirit. Mm. Altså et lite barn, eller en voksen, eller en bestemor, eller bestefar. Det den samme hellige ånd som vi har. Så kom vi til, når vi landet I Amsterdam, de skulle ned til Hellas, og så hadde hun gitt et sånt bønnebegjær til Fredrik da. Men når vi kom og landet I Amsterdam, så stod de I denne internasjonale køen, og så stod vi I den europeiske passkøen, og så tilfelligvis kom vi akkurat på siden av hverandre. Og så får den her damen da, på sånn, rundt 60 eller noen, for sitt Fredrik. Thank you so much for praying for me. Mm. Og så var det tydelig at det var noe som hadde rørt seg. Dette var jo et døgn etterpå, for vi hadde flytt langt og ventet og alt sånt, men så tydelig at det var et eller annet som var rørt seg. For det Jesus hadde sagt, og for den var villig. For det er et lite gutt, unnskyld, for en liten gutt var villig til å gå. Så det var en liten sånn oppfordring til oss alle. Mange av oss har barn, vi har familie, og vi kan så noe. Jeg tenkte på en ting før her, det var at det en sånn historie fra Bibelen, at Jesus vil gi mat til folkene, og så lurer de på hva de skal gjøre, og så den lille gutten, en liten gutt som kommer med matpakka si, og så, jeg tenkte på det før vi skulle opp her, så ga han det til Jesus, og så ble det nok til alle. Og tenk, sånn kan det være, for hvem som helst, om du liden, eller gammel, eller utslitt, eller bagvent, eller oppvent, hvis du kommer til Jesus med det du har, og gir det til han, så kan han gjøre det livet du har, til utrolige ting. Er det ikke sant? Det akkurat sånn det. Kan du si amen? Amen. Jeg har vært I Afrika, altså. Jeg bare sier det. Ja, da det vel litt andre tilstander I salen. Ja, men for på en måte, vi må gå til en avrunding. Men altså, nå sitter det mange enkeltmennesker her, med sin bakgrunn og sitt utgangspunkt. For alt tro enten veldig sentralt I livet, og noe som vant med, eller det kjempefremmed. Mm. Og det du sier nå ja, vel, det var ditt liv. Kjekt for deg. Men når du snakker om den der kjærligheten som du kjente så du bare måtte du ble, bare sånn, du ble så glad I folk at du bare må være der for deg på grunn av at valget du tok, ja det var du og det leder til store ting og det fortsetter å gjøre for dere begge og det kan bli, da kan det bli litt sånn matt for et liv du har da det sånn det skal være men det må det jo ikke være men hva vil du på en måte oppsummere med her kommer en gylden mulighet ja det gylden mulighet det jeg tenker på at for Gud så ingenting umulig og han vil at vi skal søke han vil at vi skal være fokusert på han og det vet vi også som vi gjør I andre områder hvis jeg vil begynne å trene, hvis jeg vil begynne å studere, så søker jeg, går jeg det. Så du må søke han, du må ville ha etter han. Og så han sånn at han vet jo hvem du fra mors liv. Han vet hvordan du skrudd sammen, han vet hvordan du Så noen sier sånn, du sånn og du sånn, sier det til meg eller om hverandre. Men vi trenger ikke å sammenligne oss. For hvis jeg tar min plass, og han tar sin plass, så tar vi ikke hverandres plasser, vi gjør bare det vi skal gjøre. Så han vet jo hvilken utrustning du har, hvilken personlighet du har, hva dine begrensninger, hvem du han har lagt talenter og gaver ned I hvert enkelt, så han vil jo akkurat som en god pappa eller god mamma at du skal bare bli det beste du og gjøre det maks ut av ditt liv som han har gitt men så det med at vi jo ofte sånn her begrenset av frykt og mindreverdighet og dårlige erfaringer og sånn her, så derfor trenger vi jo heie på hverandre, og så trenger vi av og til å trøkke ut forbi den der komfortzonen Det har jeg noen historier på, altså. Det jo altså. Når du tør å bare trø litt lengre ut, strekke ut deg I hånd. Jeg blir så rørt av denne kongen, han snakker den talen, han snakker om at du føler deg dårlig, ikke spesiell. Så I stedet for å si sånn, ja, stakkars deg, og du spesiell, så sa han, smil til noen. Rekk ut hånda til noen. Begynn å be for noen. Han sa kanskje ikke det da, men han kunne ha sagt det. Jeg mener, inviter noen, gjør noe det betyr så utrolig mye og så mens du begynner å gå og bevege deg I det jeg ikke så veldig kristelig ja vel, glem nå det da bare vide at Jesus han ser det og han bryr seg om det og han har ikke noen veldig merkelapper han bare sier kom og vær med meg kom og gå med meg kom og slipp med det I livet ditt og ta kontakt med noen som kan hjelpe deg ring, send melding kom an Vi kan komme hjem, vi kan gjøre hva som helst. Det jo fantastisk. Dette kraft I seg til å forandre landet vårt, byen vår, familien min, livet mitt, kirka vår. Det kraft. Jesus svaret for problemene I dag. Det sant, altså. Det funker, det sant. Jeg bare sier det. Can I have an amen?
Tusen takk. Tone, Anette, Ringøen Baller og Jørgen Kristiansen. Vi tar det til oss. Kanskje vi det? Og kvelden ikke over. La vi det synke inn. Disse to personlige historiene. Lykke til med alt dere skal til med. Washington og alt mulig. Jeg får være med på store ting, men det er ikke bare stort sånn, personlig for dere, men det kan bli store ting ut av det. Så ønsker jeg ikke at Guds velsignelse da. For det kan vi gjøre i en sånn her sammenheng. Og så vil jeg rett og slett be deg om å lene tilbake. Og nå kommer det mer prat, men jeg tror det blir veldig bra. Få mer påfyll fra Andreas Fjellva. Så fortsett å ha hjertet åpne og øynene og øret spissa. Takk for nå. Fantastisk. Yes, det var fint å høre, var det ikke det? Mitt navn som dere sikkert har skjønt nå, Andreas. Og jeg må bare si at jeg har lenge letet etter et innpass her i Damer i byen. Jeg skal ikke si at det har vært min motivasjon for å tale rundt forbi, men det at det har ført meg hit, det veldig gøy. Og det også veldig gøy å tenke på at man som mann kan bli lyttet til i kanskje 20 minutter, en halvtime av så mange damer, når det ofte pleier å være motsatt. Det veldig, veldig gøy. Og jeg skal ikke snakke alt for lenge, så du kan trenger ikke tenke på det. Men jeg håper at i hvert fall noen ord kan være til hjelp og til styrke for dere som sitter her. Og bare litt kort om meg, så jeg 22 år. Og jeg pleier ofte når jeg snakker for noen nye folk å nevne en spesiell ting, nemlig denne natta i desember for 22 år siden, hvor byen ble snudd på hodet, og jeg ble født. For jeg nemlig innbygger nummer 70.000 i Kristiansand. Og ofte så har jeg... Ja, det lov å klappe. Hvis du har hørt meg snakke før, så har du kanskje hørt meg nevnt det før også. Og jeg har ofte tenkt at liksom, jeg må tone det ned, ikke sant? Fordi det er så... Men jeg skjønte faktisk at når de reklamerte for denne kvelden her, og det sto liksom Jørgen Kristiansen med stor skrift, og så Andreas 22, at kanskje ikke den der kjendisstatusen som jeg lenger trodde at jeg har ikke er så veldig sterk som jeg skulle være. Så jeg tviholder på det jeg har. Innbygger nummer 70.000. Det kommer alltid til å være, uansett om du vet hvem jeg er og ikke. Men det ikke bare Jørgen Kristiansen som du har sett i FVN, altså. Uansett, jeg jo her fordi jeg en kristen. Og dere kan jo lure på hvorfor man skal lytte til en 22 år gammel gutt, holdt jeg på å si. Og i seg selv så har jeg ikke så mye erfaring i livet. Men jeg har vært så heldig og fått lov til å vokse opp i en kristen familie som har fortalt meg om Jesus. De har ikke tvunget meg inn i noen som helst, men de har vist meg at det finnes en Gud som jeg kan få lov til å snakke til. Så helt siden jeg var liten gutt, så har jeg snakket til Gud og kom til han med mine problemer i livet. Og så har jeg opplevd at jeg faktisk har en sterk tro på at det finnes en Gud der ute. Og når jeg skulle begynne i 7. klasse, så var jeg på en sånn leir på sommeren, hvor det var mulighet til å bli bedt for. Og da var det en som la hendene på meg, og så ba han for meg. Jeg husker ikke helt hva han ba for noe. Men jeg husker at jeg for første gang da fikk en erfaring, som vi hører det blir snakket om her, om en Gud som ikke bare er fjern, ikke bare en Gud man kan tro på, men en som faktisk kommer inn og har lyst til å ta del i mitt og ditt liv. Og det derfor jeg kan stå her i dag. Fordi jeg har en Gud som med meg. Så før jeg skal fortsette å si noe, så tenkte jeg bare å be en kort bønn. Så må du gjerne være med om du vil. Jesus, jeg takker deg for at du er her i kveld, Jesus. Jeg takker deg for at du ser hver enkelt Jesus som har kommet inn her, om alt de har i bagasjen, Jesus. Jeg ber om at vi skal åpne våre øyne, Jesus, og se på nye hvem du er, Herre Jesus. At vi kan få litt mer smaken på hva det vil si å leve sammen med deg, Jesus. Takk for at du kan bruke meg, Jesus, som jeg taler, Herre Far. Jeg ber om at ditt ord, Jesus, skal komme ut til folk i kveld, Herre Jesus. At de skal forstå hva jeg prøver å si, Herre. Amen.
Jeg har en titel på talen som dere sikkert har fått avslørt her oppe på skjermen. Som hvem skal vi gå til? Og det har seg sånn, bare for å begynne litt sånn visuelt da, det jo fint å ha noe å se til. Jeg ikke så veldig flink til å sette sammen sånne visuelle effekter, men her det i hvert fall de tingene som vi har felles. Siden jeg en 22 år gammel mann, så tenkte jeg det jo, vi jo ganske forskjellige vi her, som her inne. Men alle har gått på en vei som har ført deg hit i dag. Det vi enige om. Alle forhåpentligvis blir fornøyde, men vi i hvert fall alle mennesker. Og vi har noe på notatblokka vår av ting i livet som positivt. Noen mer enn andre. Og noen mer enn andre også noe negativt i livet som vi har på notatblokka vår, som vi lever med. Og så sier Bibelen også en ting. I forkynneren 3.11. At Gud har lagt evigheten ned i våre hjerter. Derfor så tror jeg også at alle oss har et spørsmålstegn som vi går rundt med. Om at det må være noe mer. Om at selv om vi har mye på den der gode notatblokka, selv om vi skulle ha lite på den negative, så har vi et håp om at det er noe mer som vi kan fylles med. Noe større mening med livet. Og jeg håper om du har blitt dratt hit i kveld med noen du kjenner eller ikke kjenner, at du kommer hit, enten du kristen eller ikke, med en lengsel etter noe mer. Det kjenner jeg i hvert fall at jeg har. Og det som står, og det som Bibelen forteller oss, det om en Gud som har skapt oss, en skapergud. Og han etterlater seg noen avtrykk. Og vi ble fortalt det her, ikke sant, i forhold til jorda. Vi har en fantastisk jord. Og du ser på mennesker som er så unikt skapt. Og dette kan jo få folk til å tenke at kanskje det finnes en skaper, kanskje det finnes noe mer. Men det stopper jo ikke der. Bibelen forteller også om en Gud som har lyst til å ta del i livet vårt, som venter på oss, som har lyst til å ha en relasjon til oss. Og så kan man jo tenke, hvorfor bare viser du deg ikke Gud? Og der er det flere sider med den saken. Men for det første så er ikke Gud en som trenger seg på. Han er ikke en Gud som kaster seg over deg og ikke gir deg noen vilje. Du er skapt med en fri vilje, så du kan velge akkurat hva du vil. Og så er det også den siden at den frie vilja, den har vi mennesker brukt. Du kjenner kanskje til historien med Adam og Eva, som vendte ryggen til Gud og valgte å følge sine egne veier. Og så kan man tenke, ja, det var Adam og Eva, men det gjelder faktisk for meg der også. Og jeg trenger ikke se lenger til mitt eget liv, så ser jeg faktisk at jeg har vendt meg bort fra Gud i så mange ting. Men som sagt, så ønsker han en relasjon med oss. Og det står noen veldig fine vers i Jeremia 29, 12-13. For det som at dette med Gud, det krever også noe av oss. Det krever faktisk at jeg søker han. Og det står her. Da skal dere påkalle meg og gå av sted og be til meg. Og jeg skal høre på dere. Dere skal søke meg og finne meg. Når dere søker meg av hele deres hjerte. Altså krever det ikke bare at vi tenker at det kanskje finnes en Gud, men faktisk at vi aktivt søker han, også et helt hjerte. Men han er en Gud som lar seg finne. Og det ser vi i den boka her, Bibelen. Så mange historier om mennesker som har en erfaring av Gud, som søker han, og som får lov til å erfare han. Og så har vi denne forsamlingen her, vi har folk på scenen som forteller fantastiske vitnesbyrd om hva Gud har gjort i livet sitt. Og jeg kjenner når jeg hører sånne ting, så gjør det noe med meg. Det minner meg på nytt om at det er en Gud som lever faktisk. Når jeg tenker, ja, ok, det som skjedde i denne boka her, gjelder det egentlig da? Så får jeg stadig bekreftelse på at det faktisk gjelder. Så det vil jeg bare si til deg, hvis du føler at ikke du har funnet Gud i livet, så er han en Gud som lar seg finne. Så tilbake til denne titlen som dere så i stad, som hvem skal vi gå til? Så er det jo sånn at vi alle har folk vi går til i livet. Hvis du er syk, så går du gjerne til legen. Hvis du ønsker en endring, så kanskje du går til politikeren. Eller hvis du har det vanskelig, så går du kanskje til nær venn. Og mitt spørsmål i kveld er, hvem går du til med livet ditt? Med hele det? Og det er jo et svar der ute som jeg håper at dere får med dere.
Og navnet Jesus har jo blitt nevnt en del ganger her. Og når han gikk på jorda, så lurte man veldig på hvem han var. Hvem var denne mannen? For det som at han utførte jo mirakler. Han gjorde veldig mye spesielle ting. Han sa veldig mange ting om livet og om oss mennesker, som var så spesielt at stadig flere fulgte etter han. Og så var det store spørsmålet, hvem er denne mannen? Og han sier om seg selv i Johannes 14, 6. Og bare for å ta litt sånn forhistorie her, så er det disiplene som spør han, de som fulgte Jesus. De sa, Jesus hadde sagt til dem at dere vet hvor jeg går, og dere kjenner veien. Og så er det Thomas, en av disiplene, som sier til han, Herre, vi vet jo ikke hvor du går. Hvordan kan vi da vite veien? Og da sier Jesus dette fantastiske, at er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Jeg har bare lyst til å zoome inn litt på disse tre elementene. Disse tre tingene han sier om seg selv. For det første så er han veien. Og det er så godt å vite. For som jeg nevnte innledningsvis her, så har vi alle en vei som har ført oss hit. Og alle har en forskjellig vei. Og det kan være lett å tenke, enten man er kristen eller ikke, at den veien jeg har ført meg på, som jeg har gått, kanskje er litt på villspor noen ganger. Kanskje det er, føler at jeg ikke er på riktig plass. Så tror jeg at Jesus kan møte deg akkurat der hvor du er på din vei. Nettopp fordi at han er veien. Og selv om jeg har vært kristen gjennom hele livet, og trodd på Jesus, så er det ikke sånn at jeg liksom kan be til han, og så bare puff, så kommer det et sted jeg skal til. For noen så er det sånn av og til. Men jeg husker spesielt etter videregående, så er det jo alltid sånn, du skal ta valg på hva du skal. Og jeg hadde egentlig ikke tenkt å dra i militær i det hele tatt. Og det var jeg fortsatt usikker på når jeg var på sånn sesjon, som det heter, hvor man skal finne endelig ut om man skal inn eller ikke. Og jeg satt der og var litt redd egentlig for å gå feil i forhold til Jesus. Da. Jeg tenkte, hvis jeg tar feil valg nå, så kanskje jeg går på feil vei. Og jeg stilte litt sånn spørsmål, sånn som disiplene. Jesus, jeg skjønner ikke helt hvor du vil at jeg skal gå hen. Hvordan kan jeg vite veien? Og så var det litt sånn tilfeldig. Jeg satt egentlig bare der sammen med han som skulle bestemme om jeg skulle inn eller ikke. Og så sier han til meg, ja, har du lyst til å inn? Så sier jeg, jeg vet ikke. Spør han, ja, du skal ikke bare gå inn, så har du en god historie å fortelle barnebarna dine når du blir gammel. Og så sier jeg, ja, kanskje det. Og ikke før jeg hadde sagt det, så stemplet han, og så ga han meg noen papirer, og så var jeg inne, liksom. Og så tenkte jeg etterpå, ja, da var det bare å gå inn i militæret, da. Og da kunne jeg ta med meg den innstillingen, at Jesus er veien. Jeg fikk oppleve at det militæråret var fantastisk bra for meg. Og jeg fikk lov til å ta med troen min et annet sted enn bare her i trygge Kristiansand, hvor jeg kjente så mange kristne folk. Men jeg fikk faktisk lov til å gå med Jesus på en litt annen måte, og være han der litt rare kristne fyren. Men jeg kjente at det styrket min tro. Det førte meg enda tettere på Gud. Og så var det ikke en hellig greie som fikk meg dit. Så jeg vil bare si til deg at kanskje du føler litt noen ganger at du er litt på feil plass, eller at du skulle ønske det ene eller andre, så tror jeg faktisk at vi noen ganger kan endre mindsetet og vite at Jesus, han har faktisk noe for deg akkurat der du er nå i livet. Og så sier han også at han er sannheten. Og det kan være litt vanskelig å ta til seg i en tid hvor det er lett å tenke at så mye er sant. Offentlig i media så er det ofte sånn at du kan få lov til å tro og tenke hva du vil er sant. Bare du holder for deg selv. Og så kommer Jesus her mange år tidligere, og så sier han at jeg er sannheten. At han har patent på sannheten, liksom. Og så kan det være litt vanskelig for oss å ta til oss i vår tid, hvor det virker som det finnes så mange ulike sannheter. Som vi hørte her, at noen på scenen her når de var unge, at man hørte om så mange forskjellige religioner, og ble litt usikker. Hva er det faktisk som er sant? Og så tror jeg at noen ting i livet faktisk er svart-hvitt. Selv om vi er blitt veldig flinke på å liksom gradere oss og si at liksom, ja, det kan være noe sant i det, og det kan være noe sant i det, og det er greit å tenke det, så er det faktisk sånn at noen ting er svart-hvitt. Vi er alle født inn i denne verden, og vi kommer alle til å dø. Det gjelder for alle. Det er sant. Det er sannhet. Og Jesus sier her at ingen kommer til Faderen uten ved meg. Ingen kommer til himmelen uten gjennom Jesus. Og selv om det kan høres litt vanskelig ut noen ganger å tenke det, så er det faktisk sannhet.
Og det det som gjør at jeg får lyst til å dele min tro med andre, og også de andre her. Det fordi at jeg tror faktisk at sannheten bor i meg, og den må deles, sånn at andre kan få lov til å ta del i det. Og jeg vet ikke om jeg på fullstendig... Om jeg har feil publikum her, men det mange som har sett Harry Potter? Jeg litt glad i Harry Potter. Jeg rekker opp hånda, ja. For det en ting jeg hadde lyst til å nevne, som et litt sånn fint bilde derfra, men... Dere som ikke er så veldig inne i Harry Potter, så får dere bare bære med, så skal det nok gå greit uansett. Men du har i hvert fall en sånn ond figur i Harry Potter, som liksom Voldemort. Da. Han den slemme i, i de filmene der, og i de bøkene. Og det som med han, det som har ført han der han nå, det at han har prøvd å bli udødelig. Hvordan da? Jo, gjennom å dele sjelen sin i 7 forskjellige deler. Okay? Dette er bare film, så, men vi får det med oss. Han deler sjelen sin opp i 7 biter, så at han, om han mister den ene biten av sjelen, så har han fortsatt 6 igjen. På den måten så kan han på en måte leve mye lenger enn det alle andre gjør. Og jeg tror at vi mennesker kan ha en tendens til det, vi merker selv i hvert fall, at jeg deler på en måte livet mitt opp i så mange sannheter som mulig. Sånn at, ok, om ikke jeg lykkes i dette, om dette ryker, så har jeg i hvert fall noe annet jeg kan støtte meg på. Og så prøver jeg å finne forskjellige ting i livet som jeg kan liksom ha som bærebjelker, sånn at jeg er sikker på at det holder. Og så vil jeg bare si til deg i kveld, hvis du er her og har prøvd å bygge deg opp et liv, hvor det er prestasjon her, og familie der, og det ene og det andre, så er det faktisk en sannhet som vi kan ha tillit til. Denne mannen her, som gjør at uansett om du mislykkes i alt mulig rart, så holder han. Og Gud vil ikke at vi skal være delt opp i mange biter og ha litt her og litt der og ta del i alt, men faktisk at vi skal være helhjertet. Som det stod tidligere her, søk meg med hele ditt hjerte. Det det han vil ha. At vi skal investere hele vårt liv i han. Og nettopp dette fører oss inn i at han er livet. Jesus er selve livet. Det vil si at han har skapt meg og det. Og det vil også si at han er opphav til alt det gode, alt som jeg har i livet. Og hva krever det av meg igjen da? Jo, det krever faktisk at jeg gir livet mitt til han. Og dette kan også være litt vanskelig, fordi det er lett å tenke at ja, kanskje jeg er en kristen, kanskje jeg kan tro på Gud, og han kan være en del av livet mitt, men skal han være selve livet? Det holder med at han er en bit. Men tenk det, at han faktisk kom ned hit og ga livet sitt for meg og det. Og da tenker jeg at det at han får mitt liv i en gjeld, faktisk er det minste han kunne bedt om. Og ikke bare det, så har han også det beste livet for oss. Så det er utrolig kult å se hva Jesus sier om seg selv. Og jeg må stadig minne meg på dette her. Og det er grunnen til at jeg tar det opp, fordi jeg ser på mitt liv, og så ser jeg hvor mange ganger jeg glemmer dette fokuset. Hvor mange ganger jeg glipper litt og glemmer å tenke på at faktisk Jesus er selve livet mitt. Og det er ikke alltid man har de beste ukene, det er ikke alltid alt er på topp. Faktisk er det sånn for oss kristne at vi stadig må dele livet og fortelle at ting ikke alltid er som det skal være. Men likevel så har jeg en som jeg kan holde meg til. Og som jeg kan si til at ok, Jesus, jeg har gått mine egne veier, og nå ønsker jeg at du skal ta del midt der jeg står på min vei. Eller Jesus har bygget opp mine egne sannheter, men igjen så velger jeg å holde meg til dine sannheter, som du har sagt i Bibelen. Eller Jesus, jeg har prøvd å ta livet i egne hender, men igjen så ønsker jeg å gi dem dine hender. Det er dette som er kjernen av min tro, det er dette som gjør at jeg kan stå her i dag, fordi at jeg gang på gang blir minnet på av folk som jeg får lov til å ha et fellesskap med, at jeg gang på gang får lov til å be til Jesus og si til han at det er jo det det handler om. Og da blir ikke alt annet så veldig viktig lenger. Da går det fint faktisk, om jeg trår litt feil her og der. Da går det fint faktisk, om jeg ikke lykkes i alt i livet. Og bare noen siste vers som jeg skal ha opp her, så er det Johannes 6, hvor det står om Jesus. Og han gikk jo rundt på jorda her, som vi har fortalt, og
gjorde masse forskjellig, men det var ikke alle som valgte å følge han til det siste. Og det står her at etter en tid så trakk mange av disiplene hans seg tilbake og gikk ikke lenger omkring sammen med han. Kanskje noen var på avstand, som ble fortalt om tidligere her. De var ikke så tett på han som de burde være. Og da sa Jesus til de 12, vil også dere gå bort? Vil også dere velge å være på avstand? Vil også dere velge andre ting? Og så er det fantastisk det de sier, og det de erkjenner etterpå. Her med Simon Peter, som svarte han og sa, Herre, hvem skal vi gå til? Du har det evige livs ord. Og vi har kommet til tro og erkjent at du er Kristus, den levende Guds sønn. Og jeg skal ikke tale så veldig mye lenger, så de som skal synge og spille litt etterpå kan godt gjøre seg klare. Men kanskje du har mistet litt piffen. Kanskje du er kristen, men liksom ikke har den der gløden lenger. Kanskje du aldri har forstått det helt på den kristne tro. Det handler faktisk om å holde seg nær til Jesus. Så han lovte at han skal holde seg nær til oss. Og faktisk velge å gå til han. Ikke bare når det går bra, eller bare når det går dårlig. Det er ofte perioder i livet hvor vi kjenner at vi trenger han ekstra, og vi søker han. Men faktisk at jeg skal legge hele livet i hans hender. Og noen ting er verdt oss å vente på. Du har kanskje kommet hit noen ganger før, men ikke helt klart å catche greia. Du har kanskje prøvd å be en bønn før. Da vil jeg bare si til deg at mange i Bibelen, folk som har opplevd store ting, forteller om at de venter på Herren. Noen ganger så står det en oppmuntring eller en formaning i Bibelen om at vent på Herren. Vent på han. Og så har jeg tenkt mange ganger, må vi vente på Gud? Vi tror jo som kristne at han alltid er med oss. Men så tror jeg noen ganger for min del og for vår del at vi må vente på han for oss. Fordi vi så ofte lar oss distrahere av andre ting. Og da kan noen ganger være verdt å vente på han. Og jeg tror, hvis du sitter her inne og brenner etter og får en erfaring med han, så tror jeg at den vil komme før eller siden. Og i Bibelen sier det så fantastisk at en i Salman skriver at en dag i dine forgårer, altså en dag sammen med deg, Gud, er bedre enn 1000 andre. Og det er ganske sterkt å si, men det sier litt om den Guden vi har med å gjøre, og det sier litt om hvor mye det forandrer folk når de får lov til å møte han. Og jeg tror at mitt og ditt liv det formes i Jesus nærvær. Jeg tror at når vi er sammen med han, når vi bruker tid med han, så blir mitt og ditt liv formet. Ikke nødvendigvis alle omgivelser. Og det kan ha vært ting i livet som har møtt deg, som ikke er så lett å håndtere. Og så kan man se på disse omgivelsene og tenke at ja, det var sånn livet mitt skulle bli. Men så tror jeg at hvis du velger å bruke tid med han, hvis du velger å søke han nå resten av denne kvelden, og prøve i tida fremover å være sammen med han, så tror jeg faktisk at livet ditt vil bli formet ut på det. Og jeg kan ikke si hvordan det ser ut, men jeg tror virkelig at han har det beste for deg. Og bare et sånn fint bilde på livet, som jeg fikk lov til å høre av noen en gang. Det var dette her. For det som ikke helt har skjønt denne relasjonen til Gud. Så har du ditt liv, hvis dette er det. Og så er dette Gud, ikke sant, her oppe. Alt som er på den telefonen er en film av alt du har tenkt, alt som du har gjort og alt som du har sagt. Og det er sikkert mange ting man kan være stolt av, men jeg tror det er også ting som ikke i hvert fall jeg hadde lyst til skulle være på denne skjermen her. Alle disse tingene, det er en hindring for Gud. Så han kan ikke ha den relasjonen med oss, som han ønsker så inderlig. Det står i veien, ikke sant? Og det er nettopp derfor at Gud der oppe sendte Jesus ned på jorda. Det Jesus gjorde var at han levde et perfekt liv for meg og det. Uten alt det gale. Han tenkte ikke noe galt, han gjorde ikke noe galt. På den måten, når han døde på korset, så tok han alt dette gale som vi hadde gjort, og la det vekk. På den måten så står vi da uten noe imellom Gud, og vi kan ha en relasjon til han. Og det er dette som er det kristne livet. Så det kan være ting som du tenker i livet, at holder deg borte fra Gud. Men du kan faktisk få lov til å legge det av deg hos Jesus. Og vi pleier ofte på sånne
sammenkomster som dette og gi muligheten til det som ikke en kristen og som ikke tror på Jesus eller følger han. Nettopp å gi en mulighet til å legge disse tingene vekk og få lov til å ta del i dette fellesskapet. Og da pleier vi å gjøre det så enkelt at alle sammen lukker øynene. For vi ønsker at dette skal være noe mellom deg og Gud. Og vi pleier å gjøre det sånn at folk kan løfte hendene hvis de har lyst til å ta del i dette fellesskapet. Og det er ikke sånn at du trenger å føle noe spesielt, eller at det er noe veldig hellig greie over det. Men det at du viser villighet for å løfte hånda di, kan være et tegn til Gud om at du ønsker å følge han. Og så er det ikke sånn at livet og alt som er rundt deg bare blir fantastisk etter det. Men du kan få lov til å begynne en reise. Du kan få lov til å snakke med han, til å være sammen med han. Og så tror jeg virkelig at forandringen ligger i det. Så mens alle sammen bare har lukket øynene, så kan du her inne, som har lyst til å bli en kristen, løfte hendene på tre. 1, 2, 3. Hvis du kjenner at du har en iver etter å ta del i dette fellesskapet med Gud, så er du hjertelig velkommen til å rekke opp hånda. Flott. Dere kan bare ta så løfte opp øynene igjen, og så pleier vi også å gjøre det sånn at hvis du ikke rakk opp hånda og kanskje hadde lyst til det, eller hvis du ikke vet helt hvor du skal ta det videre, så er det også sånn at det står i Bibelen nettopp at når vi ber til Jesus, og når vi bekjenner med vår munn, når vi sier det ut og tror i vårt hjerte, så skal vi bli frelst. Og derfor så pleier vi å gjøre det sånn at vi kan be en bønn sammen. Så ber jeg først, og så ber jeg etter. Og så kan du be den bønnen, selv om det er meg som sier han. Så kan du be han fra ditt hjerte og mene det. Så er det nok for Gud. Så dere kan bare be etter meg. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du har skapt meg. Jeg takker deg for at du har tilgitt alt som har gjort galt. Jeg ønsker å følge deg. Jeg ønsker å lære deg å kjenne. Og jeg ønsker å gi livet mitt til deg. Fra i dag så ønsker jeg å følge deg, Jesus. Amen. Jesus, jeg kan gi en applaus til de som har tatt det valget. For det er virkelig noe som kan bety en forskjell i ditt liv. Og så vil jeg bare oppfordre deg, hvis du ble tatt med hit i kveld, og tok det valget enten her på innsida, så er det veldig fint å kunne fortelle det til noen, til å ta del i et fellesskap, en menighet, og kunne fortsette den vandringen sammen. For jeg vet så selv, godt selv at alene så klarer jeg det ikke, men sammen, når jeg stadig blir minnt på folks erfaringer med Gud, så er det så mye lettere. Så det vil jeg virkelig oppfordre deg til det, og så tror jeg vi skal ha en stund her med sang, skal vi ikke det, Berit? Tusen takk skal du ha, Andreas. Og den utfordringen du ga på slutten her, vi skal ikke gjøre det vanskelig for deg. Vi har et fellesskap å tilby deg. Vi har grupper hvor du kan komme, om du er helt fersk, du tog dette valget i dag, at jeg vil bli kjent med Jesus, så er du veldig velkommen til å gå tett med oss. Og du som er her i dag, som kjenner at det, du har ikke levd sånn tett på Jesus som det har vært snakk om i dag. Du har kanskje holdt deg litt mer vekk, men du har hatt en tro, og du har kanskje hatt en levd med Jesus tidligere i ungdomstida, og så har liksom livet tatt det, og det har blitt litt mer avstand. Kvelden i kveld er kanskje en kveld hvor du på ny skal si til Jesus, jeg ønsker å gå tett med deg. Og da er det viktig at du også har noen å gå sammen med. Så du også, vil jeg si, gå til Lise på infodisken og fortell at du ønsker et fellesskap.